Jeg skjønner ikke helt. Oi! Karoline. Nå tror jeg at jeg filmer, faktisk. Jeg trodde jeg skulle ta bildet. Ja, men du er med, altså. Bare så du er med. Ja, vi tar litt andre. Vi er på forestilling. Jeg har på fake vipper. Karoline! Ja, Karoline kommer alt. Karoline, jeg filmer på meg selv.